I denne videoen vil jeg ta for meg et verktøy du vil finne i den fjerde menyen og som valg nummer to, som da er parallell linje. To rette linjer er parallelle hvis de er like langt fra hverandre alle steder langs linjene. Altså, linjene er parallelle hvis du kan strekke de evig og de aldri vil møtes. Dette verktøyet i GeoGebra vil gjøre at hvis du for eksempel tar utgangspunkt i linjestykket AB og skal ha en parallell linje til dette linjestykket, kan du klikke på linja når du har verktøyet aktivert. Flytter du da oppover, kan du se at det er en linje som følger etter. Denne linja er da parallell i forhold til linjestykket AB. Og hvis jeg plasserer det her for eksempel, så er det slik at når denne linja her eventuelt da fortsetter ut i det uendelige, og den her fortsetter ut i det uendelige, så vil de linjene aldri møtes, og de er da parallelle. Dette er da en måte du kan bruke verktøyet parallell linje.